check if your seatbelt fastened whenever seated. We have 3 toilets on board, 1 in the front and 2 in the aft of the cabin. Smoking is not permitted anywhere. We will soon come to the cabin with our sales trolleys, where you can purchase hot and cold beverages, sandwiches and snacks. Unfortunately, we do not have any food on this flight. As a payment, we prefer credit cards, and all alcoholic beverages consumed on this flight must be purchased on board. If you have any questions, don't hesitate to contact the cabin crew. Have a nice flight.
sammensatt spent og havningsgangens tid for all håndbagasje. Hittemlig er parkert og skilt med setebeltet vil du slått opp. Du kan nå bruke din telefon uten flymodus. Derfor lykner du etter bagasjene slik at ingenting ser ut, og pass på at du får med alle dine personlige eiendeler. Jeg minner om at røyking og bruk av elektroniske sigaretter ikke er tillatt før du har kommet gjennom terminalbygget. Takk for at du valgte å fly med Norwegian, og håper du har en fin tur sammen med min personlige gjensyn.